Studentforutsetninger er et viktig element når det gjelder undervisningsplanlegging. Så, Omid, hvordan finner du ut om studentenes forutsetninger? Ja, altså studentenes forutsetninger, det er jo, kommer jo an på hvilket emne det er og hvor det er i semesteret. Nå foreleser jo jeg første semesterstudenter, så er det jo viktig å vite hvem de er. Og måten jeg finner ut av det på er at jeg tar kontakt med administrasjonen, typisk i sommer når på en måte tallene er klare for hvem som er oppmeldt, og spør om bakgrunnen deres, hvem er de. Men det er jo litt sånn på grensen av personvern, så det er jo litt problematisk det også. Så vi prøver å få det klare av informasjon. Og nå er det jo slik at de som starter typisk fra videregående skole, de har jo veldig forskjellig bakgrunn. Så for å ta inn de, så har jeg også et typisk sånn nettskjema, eller sånn evalueringsskjema i forkant av forelesningen. Sender den ut en uke før første forelesning, og ber de fylle ut av liksom, hva slags interesser har de av faget, hva vil de med faget, hva kan de, og hva forbinder de med det de har lest om faget. Da. Så på den måten så kan jeg på en måte se det. Og i tillegg så har jeg også en sånn tre enkle, generelle spørsmål som de skal svare på, som da gir meg muligheten til å evaluere hvordan de er når de tenker fag. Da. Altså, liksom, hvorfor kan vi lage ting mindre og mindre med teknologien, for eksempel? Hva kommer det av? Altså, sånn, generelle ting. Så det er på den måten jeg da kan, som foreleser plukker opp, hva kan gruppen da, som kommer til å delta, hvor er de hen, på hvilket nivå? Men det er jo forskjell mellom førsteårsstudenter og de som har gått en stund. Ja, det er det jo, og det er det absolutt. Det er på mange måter lettere å finne mer om forutsetningene til de som er lenger ute i studiet. For da har vi jo en del informasjon om dem lagret i systemene her. Typisk liksom, hvilke emner har de tatt, hvor mange emner har de. Og så er vi jo veldig interessert i å finne ut av litt om karakteren også, men det er jo personvern, men det er for å vite liksom, hvilket nivå kan de ulike fagene. Sånn sett så er det litt lettere, men på lik linje med de, så gjør jeg også en del undersøkelser rett før første forelesning, men da er det litt mer detaljerte spørsmål, hvor vi også da igjen går veldig på forståelsen av faget, altså hvordan resonerer de, hvordan tenker de i forhold til en problemstilling som de kanskje ikke har hørt før, men som har veldig relevans til emnet, da. Men som de ikke trenger å ha noen forutsetning for å svare på, men bare sånn, tenke seg frem til hvordan vil det egentlig være. Men hva gir det deg å ha disse studentforutsetningene som et bakteppe for undervisningen? Ja, oi, det er mye. Det er veldig mye. Ja, Men hvorfor gjør man det? Ja, jeg gjør det jo fordi at det har noe med at undervisningen blir jo veldig sånn. Hvis jeg skal holde den samme forelesningen år etter år, så blir jo ikke den lik hver gang, fordi at de studentene som vi har, de er forskjellige. Så hvis vi skal på en måte få en god undervisning, så er det viktig at det passer til den gruppen mennesker vi har. Og nå har jo vi vært sånn at noen emner og noen retninger blir mer populære. Noen kommer inn med høyere opptakskrav, for eksempel. Så de kommer med andre forutsetninger, og de kommer med andre. Altså, de er skolert på en annen måte, på en måte. Så derfor er det viktig. Og for meg da, som foreleser, så får jeg jo da, hvis jeg tilpasser den undervisningen, så får jeg den responsen. Og da føler jo jeg litt mer mestring, ikke sant? At jeg klarer dette. Ja, det er viktig. Ja. Så jeg mener det er veldig viktig. Altså, det har vært for min del, når jeg har på en måte gjort dette nå, så føler jeg at jeg blir en mye bedre foreleser, da. Fordi at jeg klarer liksom på en måte å komme på nivået de er, om det er høyere eller lavere, men det spiller ikke noe, men treffe dem. Treffe dem. Ja, det synes jeg har vært veldig nyttig for min del.